Meg, for meg. Jeg har hatt, spilt én rolle en gang. Jeg har jo hatt én rolle hvor jeg har holdt i et våpen. Ja, ja, så det er altfor sjelden, vet du. Ja, jeg får bare spille til de der tenkegutta. Veldig irriterende. Men nå driver jeg og forbereder en serie i utlandet om en kar som har hatt veldig peiling. Og som fortsatt, så nå dette blir starten på min research. Jevn spredning litt lavt. Ja, alt er lavt. Mest sannsynligvis holder pusten litt for lenge, ja. Sånn at du blir litt ufokusert om å gjøre noen sånne småjusteringer før du føler deg komfortabel med å ta avtrekket. Jeg har aldri gjort det, altså, men jeg tipper at det bare er å klemme inn der. Ja. Det ser kanskje ikke ut som jeg har gjort det veldig mange ganger før. Min filmdebut, da var jeg 16-17 år, var statist i en svær Hollywood-film som filmet på Finse. Elendig film, da. Da skulle jeg skytes. Så løp jeg snøen, så skulle jeg skyte, og da skjøt de med skarpt. Det hadde med seg en sånn superspesielt, men da skjøt de med skarpt i snøen bak meg mens jeg løp i snøen. Kava i snøen. Og så skulle jeg mime i nærbildet at jeg ble skutt. Så det var egentlig min filmdebut, er at jeg ble skutt, da. Det vil jeg se ganske bra. Minus 2, 4, 5, 6, 7, 8. Det er en 10'er. Det er en 92 poeng. Herlig. Jeg slo han Jonny Brønnahl. Det er veldig bra. Resultatet, det tenker jeg er ok. Ja, det er jeg helt fornøyd med. Og min mann her er helt fornøyd også, passe fornøyd. Så det tenker jeg fortjente ikke noe bedre resultat enn det.